Jeg vet det er Prædikarin til å være i smavondåsen, til at han borrer så djupt innom her, at vi må akkurat som heva nærkere dier, at bare komme fire og ta vi møte ærlige bådskapen i Prædikarin. Så er vi ferdig inn i Prædikarin, let oss så vente til Herren og be sammen. Vi ber Herre Jesus om at som vi nu åpna syner av skriften og natt til Prædikarin, så ber jeg Herre om at du vil teka etter året som Salomon for at åpenbæra fyrjøkene det, og to heilig ande blæs og løyv, og jeg ber Herre om at du vil hjelpe okkene høyre, for at hesen mæveren, vises mæver som nærkant hever livet, hever at lære okkene om rydgjødømme, om penger og om makt. Hesen mæveren som heier alt det, men som ærlig. Og jeg ber Herre Jesus om at du vil åpne okkar øyre og høyre, åpne okkar hjørste at føle og kjenne, og åpne okkar fingrar så at vi blir gjerar rårsens og ikke bare høyre tess. Og i Jesus navnet be. Amen. Jeg er stand i øyla undrande iver Salomon. Ta og vi hitje er Prædikarin, og hitje er det som mannen som har finnet allan visdom fra Herren, og som har finnet alt det rydgjødøm som nekar kan hugsa seg. Så kunne vi tro at hans mæren heier alt, og han levde livet som han ville, men han seder seg nyer ved enden av livene til seg, og han skriver en ærlige dagbok om hvordan livet virkelig se innanfra til en som stender ut i. Og han fjeller ikke, han pure åpen for øtlen. Og det er så viktig for oss at høre denne bådskapen om, som vi derfor har tatt om rydgjødømme og makt, og hvordan det kan misnøytast, men eisende hvordan det kan være til en stor sikning i Guds rydgjødømme. Andre vil det trykva at Salomon var så viser som han var, og i alle landene rundt om, søven er jinko om denne mannen, om rydgjødømme, om visdommen, og om framgångene i Israel. Men en person sier, jeg vil gjøre en affær til Jerusalem, og vite om at det passer, disse ryktene som ganger om andre kongen, for at suttja sjálv hva det for rykte som ganger om han. Og det var drottningen av Sapa, som ferreist fra til kongarøysene, som det samme som Saudi-Arabien og Yemen her alai i det, ferreist her sur fra og norr til Israel for å suttja henne kongen. Og hun sier, så leis i første kongabok 26, at det som hei hørst, ikke en gang heltene av tog som nå suttje. Så viser og så store vær Salomon, og så imponerer vær hun av hans mannen. Hans mannen som har et ekstremt rydgjødømme. Han var via giten i sin visdommen. Han var en framurskerande arkitekt, verskfrøyinger, byggefrøyinger, projektleiere. Alt som han bygde har en utrolig glans som bare stod fullkomlig og gapande etter. Han var eisen en ramande sangskriver, tonleikere, akkurat som påbjørser av hver. Men maveren var eisen en ivergiven tryggvand. Maver. Og hetta kom drottningen av Sapa av Suttja. Og hun sier, jeg har hørt nekv, men helten meg ikke sagt om henda mannen. Og så får det ikke det som Salomon sier selv, som sitter i sånn her, og som ikke bengen for at åpenbæra for okken til mørske syene av ødens næreste. Alle glanser hever eisen sånne mørske syer. Alle framgång hever eisen sånne fattel. Alt som ser godt ut hever eisen sånne syer som ser vemmelet og skite og tvite ut. Og Salomon pur åpen at ta seg om hvordan det ser ut og fra hans opplevingen, bare fra sin egen liv, men eisende alt det som han møter rundt seg, og han vil lære oss øyengene og ta i rydgjødømme og makt blir til gyrnd etter å få mer
det blir en sjuka. Men så gjør han nesten grøyngene for disse sjukene. Så vi er kommet til kjenda vers i 5. kapitlet. Og jeg skal lese resten av kapitlen, og så får jeg ikke at noen av versen og videre hva vi kan lære av i det. Prædikarin, kapittel 5, vers 6. Sørst og fin fatak av være kua igjen, og rattvise være undertrakka i landen, så undrast to, ikke å ate. Tog ein hagri akter etter hinn hua, og en hagri akter etter hinn, eller ta min bavun. Og hvordan til landene til fremme konger som folk ikke akter. Tan jeg elskar pening, vi ikke metter av pening. Og tan jeg elskar rykdom, fer aldri no mykje. Eisen hette tømt. Tess meira gøss, tess flere er gjerne enda av tog. Og hva gangen hever ta anaren av anna enn til at han slipper å suttja til. Søter svøvner arbeidsmannsens, han jo eter løyt eller negv, men iverflå hins ryka gjør at han får ikke sove. Sinderlig han stand har vi se under solene. Rykjedømme jo anaren hever spars saman seg sjølven til vannlokko. Misser han så av oppe hendan rykdom, personer hans han eier ein, ikke av honom. Som han kommer ur morløyve, så skal han fære bosterater, lyga nætjen som han kom, og fire strevsutt fær han ikke, så han kan heva det viss her. Eisen hetta sindalige stander, just som han kom fær han bosterater. Hva vinning hever han nu av, at han pøser seg så fire vind, og at treat hesen eter han atlar dier som breis ut og i myskrunnen, og nekva sorg hever han driast vi, og så sjukdomssyn og vreiesyna. Nei, ta og jeg halde være godt og vekkust at eta og drekka og njóta hikkoa at det fyri alt streve og i ein pøsese vi under solene. Atlar livsstiarnar og i god djever honom. Så hette loder hans her. Og ta i god djever omkring rydgjødømme og gass, og her at seg at under honom kunne njóta godt av tøy, og tega lodsyn og gleda seg i strevesynen. Ta hetta gava gods. Så ta hokser han ikke mykje om livsstiarsynar, vi ta god leter han heva no mykje gjera vi glede hjärsta syns. Måtte Herren signa sitt år. Ikke roman tekster. Det pjøres nesten ikke noen utlegging av sin teksten, til han taler så beinleis inn i okkara liv. Men jeg halte at vi har bruk for at hitje noen ting. Det første som vi lærer i den første barmeversen, vers 6 og 8 dette, at fire at vinna seg rydgjødømme, hvis man tror etter det, så blir metoden at få rydgjødømme mengan maktmisnusla iver ånders. Vi gjør når du brukar makt at trusta ånder nyer vi for at lette det sjølvan opp. Og mens det er viktig for meg å si, og jeg sier det hver jeg for tale, jeg sier slag av talen. Herren taler ikke imot teimen som ryk. Herren taler ikke imot teimen som eier nekva penger, eller nekva gøss. Han taler til tarra som peningasjuk, som sjuk etter pengen, som bare vil heva, og ofte det fatøk folk som eisene bare vil heva mer penger og mer makt. Så lett her være sagt, det er viktig å si at det er nekk mennesker som eier nekva penger, som virkelig heva last at bruka det her inn i Guds rike, og som ikke heva peninga karlaika, og til nekk som ikke eier nekva penger, som heva peninga karlaika, og som akkurat lukka ring som de som vi ofte har ho at peike etter. Og han sier her beint, Sarsten fader kan være kua igjen, og rattvise være undertrakk i landen. Ikke undras av det. Og ta vi hitje at sjónvarpen, og vi hitje at okkara samfellet. Vi leser tøyendene, og vi sutja tøyende sendingar som vi er. Så sutja vi atter og atter, hvordan de maktsjuke og de som har makt og myndelaga brukar sina makt mengan til at trusta de fatøk og nyer vi, og eisne rattvise og ratt tja mennesken som har en rødt.
ikke slippe av blomstra, til at det vil være trusht nyer. Og Prædikarin sier, ikke undra sånn at her. Til det som hender til at ta ut hos og fært etter til personen som brukar sina makt iver ånder, så det alltid en annan personer iver honom som har skiltena. Ta det så fært etter til personen, så det alltid en annan iver honom som alltid har skiltena av hinnebaven. Og det er som om man sier, du nærst ångande opp til tjattnene av trobleikene av hese maktsjuka systemene som vi lever i. Og tror jeg det så ringt av fætere. Det er alltid noen andre som er sterskere enn jeg. Og fatøk mennesker. Og ratter og rattvise. Kvaliteter som god elskar. For å trakke i nyer. De som ångar rødt heva, få ångar rødt. De som ångar heva tøya, få ångar tøy, tøtningen av liven og inn i sitt liv, til at de vil ha trusht nyer. Og ratteren at eksistera vil tidsen fra nekva mennesken som vil hitja at heimen og i det. Mannamåner, kuan og nekvanna. Så sier vers 8, og i Viktus omsetning så leis, og i kurset sier til landene til fremme konger som folk aktar. Faktisk, hatta verset, vers 8 og i kapittel 5, til at troblasta verset at omsette hele tidsen fra hebraisken til nekka annan mal. Og tog hatta vers som omedelig enn omrøtt. Jeg hadde til en bedre omsetning enn hentan som vi har i okkar bibel. Og jeg vil omsette det verset såleis. Og i ljósen av vers 6. La meg sia, dette er min omsetning. Det landet til frema at bæge konger og folk akta. Hadde jeg vært en bedre omsetning. Det landet til frema ta og bæge konger og folk akta. Så da tankasiga, akta kvæt, og det innenfor seg. Den høgsta myndelagen som iver ødlen. Vers 6 sier, til alltid en annan som høgre som jeg kan skilde på. Vers 8 sier, mens til en som stender ved høgsta myndelagen, til ta alt, kommer til alt, som en og hver som misbrukar sin makt, en der skal standa til arbeid i 4. Og hva det? Til god. Og tog sier Prædikarin, det godt ta og i et land hever et slikt system bæge de som har makt og som ikke har makt vite at iver okkon en ultimativ makt som det god. Og tog livet i livet så at det veit at ein der skal sutja god eia til eia og skal senda til svars for hvert år og hver jeg gjør som jeg har gjort om min livet skal jeg senda til svars i fri hånden. 4. Det hjelper meg hvordan jeg bruker eller misnøyte mitt liv iver anders. Er det fint? Jeg hadde her gjør best mening i denne konteksten. At jeg skal en dag gjøre god råkenskap, så skal jeg anse vel etter hvordan jeg lever i det. Og at jeg ikke bruker makt og misbruker til fatøke og de som ikke har den status som nekva åkken har i samfunnet. Vi har en som river åkken, og han eiter god. Og hon skulle sanda til svars 4. En dag. Måtte det hjelpe dere som mennesker. Lykka mye kan for posisjon videre i at ikke at misbruka og misnøyde dere makt i hverandre. Og det vel møvelig til en pastor som eisne gjør det. Og men kan og Jesus navnet eisne misnøyde makt i hverandre. Og med det er viktig for meg at jeg minnes til at her eisne som pastorer. Det neste som vi lærer i de neste versene dette at gjernden etter rydgjødømme for å gjøre det konstant og nøktan. Det er det som Salma sier. Legg meg ikke til vers 9. Han elsker pening, vil ikke mettre pening. Og han elsker rydgjødom for aldri nå mye. Og han sier, eisen er hette tømt. Det er fullkomlig tømt. Det som Salma sier her er at en person som har hevesjukene og han har gyrndene og han har branden etter å få mer og bare heve mer og få mer under meg. Til endan for livsnesten å være skratter ut der og livet ut her for å være fullkomlig tømt. En person som elsker pening opplever det i livet noen
at han fer aldri til som han velja vil hava. Til at du så finner penningen, så vil du hava mais. Og du vil hava mais, og du vil hava mais, og til endan hever gyrden brent til og med opp. Og så sier han i vers 11, det var stutje. Tess meira gøss, tess flere er gjøre enda av tog. Og at her er en stor sannleik. Da du har en ega penger, da du har myndelaga, så kommer penger grippande rundt om det. De som vil heva, som det bor seg av tusen to eier. Knapplig hever du fullt av vinen, som knapplig er blevet så reale gåvete. Og knapplig er så fast omsøkning til alt møvlet som du skal spøyda sin tøyne pening i. Og så kjøtt som tøyne pening i lio, så er det peninger grippande som var så gåvete, borster. Akkurat på samme måte som borstelsåneren hadde nekka penger han får sted, og han brukte pengene opp sammen med vinen så flokka oss om han, og så kjøtt som han anka penger åtte, var det ikke vinen til stier, og han enda ut til svinen, og at svina føye. Og jeg vet at nekv, som heva nekv, vil det omgyrt av mennesken som vil heva okkurs fra dem, borser ur dem, for det er egna vinning. Men det er til en viner, bare til at du eier penger, eller at du har åkner, eller at du har makt. Ikke til at du erst to. Og her ligger nekv sorg til mennesken som opplever at eneste motivet til her er vinemån er til at jeg eier det som jeg eier. Salomon kjente etter. Han kjente grippene rundt om seg. Og han sier så leis i vers 12, og hva gatten hever ta annan av det annan til at han ser det bare. Og så tar jeg hese først når jeg finner det fra meg, så sørger det ikke mer. Det her er ikke en sann vinskaper akkurat i midten. Og Salomon, han sier at det er sorgarrødt, da han føler at vinner går tar jeg inn ekv, men tar jeg vekk, tar jeg ikke heve. Og så gjør han noen annen mynd, og i vers 11. Og han sier så leis at peninga karlægje og svøvnløse er brøver. Og han teker seg mynden her beint. Søter er svøvner arbeidsmannsens. Så han er det nå ved å lyde til en ekv, så svever han godt. Men i og for sin ryka gjør at han får ikke sove. Så det er mynden. Det er arbeidsmæver som arbeider sånne ærlige tøymer som han strøyes ved hver vik om. Og han klokkar inn, og han arbeider fotland det. Han klokkar ut, da klokkan er 5, eller klokkan er. Og han fer heim, og han hever tøy at fære ut ved bøtten til oss her, at spela hvis det er løy til, eller fære vid til tiltøk. Og han kommer nå til heim til kona til oss her, at være vid til å gjøre nottran, så at familien kan samlas ved båret. Og han hever tøy til å være sammen med familien til oss her. Og så da klokkan blir nekv, og han og konan er oppe, og de er i bein også trøytene for til sångar, og han legges nyer, og jeg har unngå arbeid som heldur svøvnen fra meg. Jeg kan legge meg trykk nyer til det veit i morgen da klokkan vekker klokkan 6, så klotser jeg inn klokkan 8, og der i morgen er akkurat lykkes som han er der, og jeg kan njóta livet sammen med familiene. Han skal liva. Så er det hin, som er den peninga sjutje. Han sier, jeg styrer for heimen. Klokkan er 5, men jeg arbeider sammen ikke livet den, og han sier det sånn langer, og han kommer heim, og han er ikke tøy til bøttene, han spyr ikke en gang inn hver bøttene er ved det, kan være tiltak til å være vid til det, og han forvantar at døren som er born, han kommer heim, tøy er at han skal bruke tøyene av stockmarket, for jeg vet ikke hvordan det er gonger her beint, og han er konstant også under telefonen, og han tar ut bøttene er endelig for en sång, er han så deia trøtt at han skal være sammen med konen til oss her, at han sånar. Tro på det ikke bare at han sånar fremme for det og vike, er det synder at han da, klokkan kastar tutsi, han sånar i sofene, konen man altså ber han opp i sång, til at her sånar han til endan, og klokkan 2. Boom! Vaknar han. Til at her er så nekv som gonger fyrir seg. Det er så nekv som manglar å gjøre, for at kappengarneiden kommer ikke klarer at det er bedre enn det.
Det det som en mangler gjøre til deg i morgen, for jeg vil være klar til at møte du som her. Og Salomon sier, hesmæveren ligger svøn leiser. Og da klokkan vekkar, klokkan 6 og honom, for han deia trøtter opp, og veit at hesmæveren, for jeg vil akkurat som han som vi gjør. Jeg har ikke amen her. Kanskje han ikke har kontoret til å si amen. Det vil jeg ikke si etter. Ta det kommer til pening, eller åkner, eller makt, og averskan. Hatt ikke bare galdande for de som ryk og som har nekka penger og alt det. Hatt det eisne galdande for personer som pastorer og folk i herrens verste. At vi kunne være så sjuk etter at suttje imisk urslit at det vakne dottene hokse om hvordan hatt det skal være og hvordan vi er. Og motivet mengan bare til mot egna navn og ikke til ryk gods. Så ta i tale henda bådskapen så føler det kanskje som peitje, men ta i peitje så er det trutje fingre inn mot de mer reisende. Vi ødel kunne fettla i hattar. Vi ødel. Og Salomon kjenner etter så nær inn et synen kroppe. Og ta i hetta ganger 4 år etter år etter år etter år. Så kommer vi til enda av løven og sier knappt er bøttene fløyne reiren. Og vi har opphatt en generasjon til å ta iver til som jeg har bygd opp, men jeg har ikke lagt om mine bøten. Jeg kunne berede av å gjøre. Og så la jeg se akkurat samfunnet ut på nekva mater og i Vesterheimen. Og det. Så kommer vi til vers 12, og i vers 12 sier Salomon så les at det som teker en av livstøy er samlet seg sammen kan forsvinne i einen. Jeg kan missa min nye middelfingrene og i einen. Tog at hevesjuka blindar og hva eier. Og vi halda knappt at nu har vi et stor tydning til å ha makt eller penger eller rysdømme. Og nu samlas ødene om som gjør til at min avbyrdarkjensla er for øre mennesken ikke blir den samme til litt med sjån upp om deg. Og jeg glemmer at standa og i avbyrd for øre mennesken som er løyve innom et liv. Jeg ser det spurning vi hvordan er livet. Er det vi? Vi har bruk for folk i okker liv som vil løyve inn i okker liv og sier hei Jógvan, jeg har det som du sier her, det som du gjør det her, er det minste som er suttje at livet bare nå ikke er så godt. Vi har bruk for slukken folk i okker liv som vil løyve inn at peika inn i okker liv. Det er det som Salomon sier i vers 12. Sintelig en stand har vi se under solene. Rydgjødom og andre har vi spart sammen så sjølven til vannlokk. Og at det er en, og i til hebraiska teksten sier han til moralska vannlokk. Det er alle frestingene som kommer ved makt og penger og alt. At en person som kan eie alt og omgang hever sandig og aberfyre knapt kan fettla moralst. Vi er til i åtroskap eller vi er til i hva som skal være moralst. Og som gjør til at alt som han bygger opp syndrast i ene nå. Og så sier han i vers 13 misser han så av opp i hendene rykdom for sånner han seg om han hever en ønske av hånden. At det er sindal vers tar jeg hitje dess versen. At det minner meg om luktelsen som Jesus hei om dagen som sier at nå har jeg alt. Jeg har alle makt og alle myndelegger, nå får jeg bytja meg vujere. Og han glemte Gud, og Jesus sier, at Gud sier vi han, da er det en hesanått. Hesanått vil råkenskaper gjøre det ved ditt liv. Og han mister alt. Og Herren vil ha oss at få egen og fyre hvordan farlig det er at heva negv, men ikke heva negv rundt om seg som helder mer i nakkan, som er standig i arbeid 4. Og då sier han i vers 15 og 16 så leis. Det som livet feit, dodja mengan ut likvei. Her er sjuka gjør enda av oss, sier han.
Vers 15 sier, eisen hette syndalistanter, just som han kom, fer han borstratter. Kvann vinning hever han nu av at han pøser seg så, fyrir vind, og at hesen etter han atler dier sunnar breisut, og i myskrunnen, og nekva sorg hever han at driast vi, og sjukdomssyn og vreie syn. Det akkurat som Salomon sier, det alt kommer til alt, og til å strust, så det som at livet flenner etter. Dette var det. Og du kommer nætjen morlivet, og du først nætjen ur hesen liven atter, og alt det som her i middelen, tar vi vidja kyrkjegæren, så sørger vi ta en person i griven, at han fødder til og til året, og at han døye til og til åren, og i middelen her kjørselene en strika. Spørsmålet hvordan livet du til strikene? Hvordan livet du til strikene? For livet flenna atter åken, tar vi du kommer her til at vi du kommer til endan. Legg meg ikke hva Prædikarin sier. Troanen, gyrnden, ettersøknen, etter det som vi så gjerne vil hava, men omgå du nøkte av, for til endan er gjerne enda av tærs. Derfor er gjerne enda av tærs. Nekva sorg at drias vi i sideteksten. Etter i myskrunnen. Han vet at alt sånn jeg ute etter meg, at jeg ferdig bare innom sjølva når jeg er i myskrunnen. Og jeg tog som er vreie og sjuka, og alt mulige ting kommer inn i livet, sier Salomon vi okken. Om hevesjukan er det som styrer okkara livet. Og når jeg hukte etter en filmen, det var kvalitet. Og i en frase kom hesen, eller i filmen kom hesen frasen opp, hver en sier en annan, «Tu er fatakor, ta i peningur er det einaste tu eier. Tu er sera fatakor, ta i peningur er det einaste og tu eier. Tu var ikke vitter. Du var ikke vitter. Ikke. Men du skal standa til å arbeid for gode om hvordan du har brukt hessa strikene i middelen årstøyene. Hva du har brukt til åkner og til tøy, og hva jeg har brukt mine åkner, mine tøy og mine årske til. Hvordan skulle vi så liva? Vers 6-16 er livet vi under solene perspektiven. Det minnes det her fra Prædikarin. Under solene og handansolene. Hatt perspektivet til en som bare lever livet her og nå utan god og røyner livet. Men vers 16-19 er at livet vi nekvar i ogn eller vi tog som du eier, men nå vi en handansolene perspektivet. Og at lære at livet her, fafangar livet her, vi handansolene perspektivet for å hjelpe her og mer til å være grøtter fra havesjuke og maktsjuke og penningasjuke. Og til det som han for å lære oss i sånne her første prinsippen om rydgjødømme i vers 16-19. Det første er dette. Livet er en gave fra Gud. Det er det første. Det er at livet, det er at anta, det er at hjertet kommer høyre, det er at ante, og det er at det kan blinka, og alle tingene her. Livet er en gave fra Gud. Og sier han, nei, det er, og jeg har alltid vært godt, og jeg elsker det året, og vekkust. Et godt og et vekkust liv, hva er det til? Det er at eta, amen, og trekka, ikke lykke gammel her, og å njota hikkova, at du fyrer alt strevet, og jeg er en pøsens vi under solene, at det løser jeg sånn. Nå er det pøsingen og strøy under solene, ikke til slæge av vanlig som strøy, men til et ærlig arbeid som vi gjør.
Og det som jeg fortjener meg rent ærlig, kan jeg njóta til å live fra gode. Og jeg takker gode for det. God, takk for at jeg er arbeidsfører. Takk for at jeg kan fære opp morgen og trakke inn en nødvendig det og være til arbeids og at vinne det som skal vinnes og være vi i samfunnet. God, takk for at jeg kan være vi til det. Det perspektivet her vi bruker for som tryggvann det få inn i okker liv er å være takksom. Jeg takker gode for det livet. Lyga mykje kvært. Lyga mykje hos livet er. Så er det en gava fra gode. Det neste, og til vers 18, arbeid er en gava fra gode. Og så sier han, gled til ut til arbeid. Gled til ut til arbeid. Han sier, og ta i god djever omkring rydgjødømme og gass, og hele til at under hånden er kunne njóta godt av det. Og tenke lodsyn og glede seg i strevesynen. Ta i det gava fra gode. Jeg elsker det her vers. Så, det som du tjener, det som du forvinner, det som du produserer, har god givet der gavene å gjøre. Amen. Men etter det som god gjør, det er at ta og vi vil være lyst for havesjuke, ta og vi vil være lyst at tro etter mer og være nøgt ved det som det her, så gjør vi god til gavene å gledes om det som du har. Og han gjør det gavene at njóta det som du har. Og han gjør det gavene at lota vi øren det som du vinner deg selv. Prædikarin vil ha kunnet skilje hatt der at det er eisne gava fra gode. Vær til vel nøgt vi til arbeid. Og gjør det vel til arbeid som Herren har sett det ui. Og det tredje er nemlig nøgtsemme. Og til vers 19. Nøgtsemme er en gava fra gode. Investera til handan solene med mitt liva under solene. Og vers 19 sier, ta hugsa ikke mye om lustige syner. Her mener vi, du får ikke at bruke alle orskene til å hugsa om hvordan du skal leve her og nå, men orskene til å være hvordan du kan investere inn i evenverken. Og her som God har kallet meg til at leve. Og så sier han, vi tar god leder han her, no mye at gjøre vi glede hjertesyns. Vi tar god leder han her, no mye at gjøre vi glede hjertesyns, betyr at god løyvet her og mer. Vi tog som er forvinner mer, er at sikna ånder mennesker vi. Til det som han sier vi åkken. Ja, vi skulle ikke søke rydgjødømme som et mål i livet å nå frem til, men vi skulle søke rydgjødømme som et ambo i livet til å investere i rydgjøgods vi. Så, vi som er ryk, vi som eier nekv, og jeg tror at jeg taler for 100% av okken i mån til hver heimeren er i det. Låst vel etter hva Paulus sier vid Timotheus. Han sier det i 4 Timotheus brev, kapitel 6, vers 16, hette til okken som eier nå mykje. Taimon som ryk er i tøyene, som nå er, skal til å avlegge at taimo ikke være hukmåi. Ei heldur sette vånsyna og hitt åtrykka rydgjødømme. Men av god som ryklig gjever okken alt at njóta, avlegg taimon at gjøre godt, være ryk i gåen verskon, gavmild og gågjeren, og så la jeg sauna seg opp, det sauna seg nye 4, gåan grunnvød for tøyina, og i kjemer, og de skulle grupa hitt sanna løyve. Vi gjør når de tar vi blå djevarer, og ikke bare til som teka. Færa vi det livet til løyve som Jesus innskjøkna, livet løyve i iveflå. At njóta til, at lota vi gjør til som god til vi giver okken. Da er det en Cadbury sjokolade. Hvordan er det med Cadbury? Fantastisk, ja? Jeg elsker Cadbury. Cadbury-brøvene var tryggvande menn som går en stor part av sin rydgjødømme til herrens versk. Hvordan er det på seg tennene ved Colgate ved det? Nøkker. Colgate fyrtøkken er eisende stort av mennesken som elsker Herren Jesus Kristus og investerer inn i Guds rydgjø på alle måter. Hvordan er det at jeg kunne ete Heinz ketchup og så var jeg det? Det skal jeg på spagetti ved Korsdagen.
Heinz familjen eiste familie som spränar sitt rydde med inn i Guds rydde. Nekv av som menneskene som viser seg vita en gånger sikvant. Og vi njóta fra teimen. Liva sitt liv til å djeva inn i Herrens versk og investera inn i Guds rydde. Og måtte være såleis at okkar etnavn, onkel der kan standa, ta til eta Zachariassens ketchup, eller hva det så verer. Så verer det til at her det folk i en samkomme, som brukar det rydde som de hava, sprema inn i Guds rydde vi. Og den peningen og den rydde som god til å give mer, vi videre inn i Guds rydde. Til å ta og evigere til, så får Herren sikre det å kunne produsere enda mer, for vi kunne gjøre enda mer til Herrens versk. Så la meg enda. Maktmissnusla og pengamissnusla, eller karlægje til pening, honker ofta saman og gonger hånd og i hånd. Og vi ødel rakt av det. Men grøysene å få egnet og hvor god det han gjør meg løyve, han gjør meg arbeid, og han gjør meg møvelegene kunne gjøre til andre. Så vil jeg si oss holde seg enda. Hvordan skulle vi gjøre? Hvordan kunne vi gjøre som familier og som eislegninger? Prinsippet som er heldig godt, dette. Lyga mykje forvinninger ned. Og man står eller løyde, lyga mykje forvinninger ned, teg alt i toppen, og gjør det til Herrens versk. Onker sier 20%. Det er et prinsipp. Jeg hadde ikke til en lov, men jeg hadde til et godt prinsipp å holde seg til. Onker gjør mer, og onker klarer ikke å gjøre til rettelig enn. Men prinsippet teg av, og gjør Herren så at det koster den jeg. Jeg gjør til Herren. Og offre honom, og sier Herre, to eier etter. Det er nummer 1. Nummer 2, det heter halt så latt på resten. Ja, det er et godt prinsipp. Halt latt på det. Ikke krympa de under åkner. Halt latt på det. Vi gjør noen. Vi har sikkert hus eller annet betale enn. Det står parster av åkken. Vi skulle betale rokninger som vi får. Gjald til. Forresten, njåt eisen av 100.000 libre av. Njåt det. Herre sier, kjøp der åkkerst. Hugga der. Det er ikke så at du har siktet, så skal du pure og ikke kunne njåta. Njåt ferast. Sutt. Vi samfunnet. Men ta ut og så sart en tørrveisende. Vær åpen og villig til å djeva til andre som du sart har bruk for stole. At du giver gode toppen. Ikke halda så fast på at du ikke kan bare djeva det vujer reisende til andre. Det er det som Salomon vil heve okken skilja. Og ta i drottningen av Saba, som kommer til Salomon og sier, jeg har ikke gang se heltene av tog som jeg har hørt om til. Så tykker jeg at det er mer enn bare rydgjødømme som hun tåser om. Hun tåser eisende om at her er en maver som er framurskerende, men som ikke helder krampaktet på sånne åkner. Og i sånne visdomme signar han ånder, og drottningen av Saba sier selv, er suttje hvordan tøyner tænarer, standa vi tutt bor, og tæna vi tøyna li. Er suttje Salomon hvordan tøy selv den lagste standarden til tænaren, verer behandlaver på en flottan og goa måte av kunst. Og drottningen av Saba sier, wow, hatt det har jeg ikke hørt. Jeg bare hørt om mer av ryker, men jeg har ikke hørt om det visdommen som han har. Og måtte ha vært så eisende inn i okkara liv, at Herren hjelper okken at liva sitt liv, eller okkara liv, fire han. Hva sier jeg dit? Jeg lever. Jeg føler meg som du brenda meg nå. Og jeg vet at det er et evne som, hvis det var lyst for vel, så vil sjælen bare halver. Men dette er likelen til at livet og liv til ære for Gud. Og fyrir av Guds rydde skal ha framgang til okra landet, så hever han ikke bare frelst til og med for å få en billett til himmels, men han har frelst til og med til å tega alt som han gjør okkur, til å gjøre vi er
til andre mennesker. Vær det min pengar, vær det min åken, vær det min makt, men vær det eisne min talent, det som doer vel. Og her nå giver jeg ødlen så nekv talent her som og i samkomne her. Og min dreimer for løftene at en dag færa ødel talenten i samkomne florera og blomstra. Så ødel føler at vi og at spreia Guds rydtje ut i akkurat land. Det tog vi det her. Vi er ikke en klubber. Vi er ikke her av hun selv om det en pastor av det, at hun ser, og fra hjemme i året og kjøk for nøren og alt det, til som var fyrre møten. Men vi tar en mission, og det å spreie Guds rydtje i hese landet og utom akkurat kjær. Slå bia sammen. Herre Jesus, takk for det, at vi kunne komme sammen om 2 år, og vi takk for Salomon, og i Prædikarin som tåsar ærlige om synar åkner, og hvordan han ser livet. Og til han hikker det i undersålene vi gode urmyndene, så det meningsløst. Men så hvordan det verer markfalda ta han hikker handan sålene, og til siknar under her. Hjelp åkne være slik mennesker. Og i Jesus navn. Amen. Kunne få sangerne og tonlagene opp. Om det noen her i det som ikke kjenner Jesus som sin frelsere, om du er i det og du ikke vil give et liv til Jesus Kristus, så det det beste livet som til å fylle oss ved Jesus. Og vi vil bjøre til her å komme fram, ta imot i livet, at ta seg ved folk som her, som gjerne vil ta seg ved det, og høre hva du til livet, og sfære dem spørning som du hever. Og om det her som har bruk for forbønn, så vil det folk her eisende, som vil gjerne be for det og være om det. Og om du vil gjøre et lyfte til herrene det, at du vil trakke ur hesten her, at livet for deg selv og bli livet for andre. Låt det vi omkring. Så jeg kunne si, jeg vil teache en avgjør det. Jeg færre ut til baten som har vært min komfortzone. Jeg gengar vatten. Jeg livet for herren. Må herren sikna. Så Amen.